Hei, jeg heter Kari Slottsveen. Dette her er kontoret mitt, hjemmekontoret mitt. Og hei til alle dere der ute på hjemmekontorer. Og hjemme i karantener og isolasjoner og selvvalgt karantene og alene. Og jeg er så sosialt uthungret at det er veldig hyggelig å se dere alle sammen. Det er en lypsyl. Det er rare tider. Dette her er en tekst for Nasjonalbiblioteket og for alle dere som nå sitter kanskje med formiddagsmaten, om dem som kom før oss, før min generasjon og før foreldrene våre. De som ble født før den første krigen og syklet 3 mil etter ferske egg under den andre. Som gikk saktere mens vi løp fortere, som kom fra en annen tid langt borte. Besteforeldrene. Det fantes en mal for besteforeldre. Man hadde forventninger til dem. Uansett hvor individuelle og spesielle de hadde vært før de ble foreldrenes foreldre, skulle de helst ta på seg den, hva skal man si, den generelle omgjengeligheten. Når andre generasjonen trakk luft ned i lungene for første gang, hva? Besteforeldrene skulle være hyggelige, ikke revolusjonære eller kontrære. I hvert fall ikke det, særlig ikke kontrære. Runde i kantene, de skulle rusle, ikke gå, humre, ikke le høyt. De skulle servere koteletter med fettrand som vi pirket vekk, og når vi pirket den vekk, skulle de fortelle oss at vi burde spise den fordi den var bra for hjernen. Og vi spiste den og kjente fettet gli utygget ned gjennom svelget som en tung snegle. Vi skulle få blodklubb med hvite fettklumper i og sukker utenpå, og semulepudding med rød saus til dessert. Og mens vi pirket ut fettet fra den stekte blodballen på tallerkenen, som vi ikke skulle gjøre fordi fettet var bra for så mange, for eksempel hjernen, kikket vi ut på gata gjennom blek, gule, gjennomsiktige gardiner. Det gule lyset fra en gatelykt der ute over Respatex-bordet der inne, med de gamle som var gamle fra da vi lærte å kjenne dem. De var alltid gamle. De skulle være større enn livet sjøl og etterlate seg et gapende tomrom den dagen de gikk ut av tida. Hvor kom de fra? Hva tenkte de egentlig? Hvordan husker vi dem? Hvordan husker jeg mine? Morfars pipe. Kinnene som sugdes hule mot skallebeinet når han dro luft ned i tobakken og fikk fyr. Tunge øyelokk over brune øyne, nesa og ørene som vokste i takt med at han selv krympet. De pene, alltid rene vindjakkene, beige for sommer, brun for høst, frakk om vinteren. Alle med knapper som satt slik de skulle, eller glidelåser som virket. Clarks sko i gangen, sommer, høst, vinter, vår. 4 par, ergometriske såler, hele lisser, godt lær. Holdt et halvt liv før det måtte anskaffes nye, helt like sko. Skyggeluer, beige netting om sommeren, kake i bomull høst, ull med klaffer om vinteren, og en grønn med skygge når snøen smeltet, sånn som nå. Fiskestenger, snelle, mark, flere fluestenger, håv, klepp, fiskeveske, kartoller, slagstøvler, fiskevekt. Ruta ullskjorte, rypesekk, grått med lærreimer, høye slagstøvler, jeg tror de het slagbjørn, og i så fall ble de laget ved Viking Askim gummivarefabrikk, som la ned produksjonen i 1991. Året etter at han gikk ned av stigen under kirsebærtreet, inn i huset, la seg på sofaen og sa «Jeg tror ikke det blir noen tur til Vestlandet i år». Han var slank, nesten mager, fåmælt, tungøyd. Det tok ham en evighet å blunke. Øyelokkene gled over øynene, store, blanke, buede, brune, flate, langsomt ned. Langsomt ned. Og opp igjen. Han kunne kremte noen ganger, våte tobakkskremt før han rensa pipa og banket den tom mot for eksempel steingjerdet i hagen. Så hevet han blikket, så på oss en stund. Og deretter kunne han gi et ryddig, kort, men fyllestgjørende svar, uten å legge trykk noen steder. Jeg så ham for eksempel aldri vifte en finger opp i ansiktet på noen, slå neven i bordet eller trampe ut.
Hans irritasjon, tror jeg nå, i retrospektiv som godt voksen selv, var å sakte pakke seg sammen, sette putene på plass i sofaen, og rusle stille ut av døren ned trappen gjennom gangen, inn i verkstedet der nede i første etasje, og lukke døren bak seg. En andre generasjons urmaker med respekt for manuelle, solide, sveitsiske ur, og stor, tung forakt for den digitale skiten som spredde seg som en pest i håndverkerfaget. Hans liv var tikkingen av nyopptrukne urverk og fluesneller. Nede i verkstedets myke og arbeidslampens klare lys. Det er ikke noe i veien med meg, altså. Jeg må bare hoste litt før jeg går videre. Å, hjelp, for en tid vi lever i, hva? Ai, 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 dette vi ikke vant til. Dette en pollenhoste. Alt i orden, alt i orden. Nede i verkstedets myke og arbeidslampens klare lys levde han fredelig blant visere, fjærer, justeringsinstrumenter, syltynne borr, en glasskål med klar olje og ferdigreparerte armbåndsur klare til å hentes eller bringes. Hentes av naboer, bringes med rutebåten inn til byen når han likevel skulle stille klokka på rådhustårnet, urskiva vendt mot rådhusplassen ned mot kaia, mot rekebåtene, mot fjordstykket over til brygga, på neset der bortenfor øyene, bakkene, grusveien under trekronene, dryss av furunåler innen porten, singelgangen forbi maurtua, septiktanken, vannpumpa, inngangsdøra, verkstedet, middag, middagslur, pipe i kvelden, dagen over. Han sov i verkstedet. Svevde på en smal divan over det blekgrønne marmorerte gulvet av linoleum. Klokkene tikket på veggen. Ute i gangen slo uret timene. Og da jeg var barn og kom inn i den gangen, for eksempel fordi jeg ikke fikk sove og var på helgebesøk, så var det dette blekgrønne neonlyset i gangen og denne klokka som tikket med sånne store, tunge slag. Og det en blanding av noe godt og noe veldig skummelt samtidig, selv nå. Kaffekannen hans var fettet av års kaffegrut. Min morfar, som ellers var lys og vennlig, var helt sort inni. Han sa han ikke likte musikk. Sankthansaften tok han stille dansetrinn for seg selv på steinplattingen mot fjorden, til sommernattsmusikken fra en reiseradio. Bunnefjorden, midtsommerblank, varmt, midt på natta. Min bror, på min mors arm, valsene til en gammel sang fra Chat Noir, eller hva det var. Ned over fjorden en snekker gled, sang far og ble rettet på hvert år. En halv upper ten, han unnet seg en slurk av en slik i midtsommernatten og snakket mer enn vanlig. Rent løsmunnet ble han aldri. Min mormor slukte kriminalromaner og sigaretter, siste utpost av en gren kvernslekt fra Vadsø, med storm i humørkastene, hun var uslitelig. Kjederøykene, i lett trav og med forundelig rett rygg opp alle bakkene til Sunnaas sykehus og turnusvakter som sykepleier. Heia alle sykepleiere. Hvit uniform på jobb, på mange måter mer fargerikt hjemme. Vi kommer tilbake til det. Huden strukket over kinnbeina, sort i håret, nett, de sa det, at hun var nett. Og det ligger noe fransk i det, som i petit, men hun var ute av tid og rom. Ute av sammenheng, som om hun manglet noe, en vidde, et hav, en vind. Hun var rask, kjapp, smal, rappmunnet, hun hadde temperatur, temperament og humor. Den døsige bunnefjorden med slappe seil i sommerbris passet henne, men hun kunne like gjerne trampet motvinds langs Varangerfjorden uten å blåse på sjøen. Hun klorte seg liksom fast i terrenget slik fjellbjørk og einer gjør. Hun badet fra våren tok tak til høsten kom. Hun svømte og ble usynlig med det sorte håret mot den mørke sjøen. Hun fikk aldri nok varme, aldri nok sol. Og jeg kan huske henne klar for Tenerife med Bråten Seif. I strekkbukser, lett hjemmesydd jakke og en bag. Alene til syden, vintergul i huden, men aldri helt blek. Og så hjem. Smørblid og litt rundere, med hud som brent lær. Jeg lurte alltid på hva hun drev med der.
Jeg har et fotografi av henne med en sjimpanse I kortbukser på fanget. Slike ting. Appelsinmarmelade på fiskeboller og røyk til dessert. Det som var like godt eller bedre samtidig. Julegaveplaner hun aldri klarte å holde for seg selv. Papir tatt vare på fra året før. Til og fra kort fra andre sammenhenger. Ofte postkort morfar hadde fått fra urmakerkolleger I Sveits. Meet den besten vinsjen fyr fra Weihnachten, kollege. Mormor strøk over med en blyant og skrev «God jul til Leif». I pakken lå en Agatha Christie-roman med lånekort fra pasientbiblioteket på Sunnaas sykehus. Blant mystiske flekker fra postoperativen fant far også en oppskrift på kjøttkaker. Hun heklet og strikket. I mange år genser I alle farger, sokker, halser, tepper, jakker, vester, skjerf. Et knyttet teppe pakket inn I fjorårspapir til jul, katten hennes hadde ligget det inn for oss, et flær av kattehår på julaften, og enda en julehilsen fra urmaker I Sveits. Hun var blant de første jentene med bukser I Vadsø. Hun gikk på ski I dagevis med søsteren og overnattet I Løer underveis. Hun var seig, en utendørs personlighet. Moren hadde som ung forsøkt å komme seg til Amerika, men strøk på synstesten og ble I stedet svaksynt gift med en svartsynt. Om natten lå søstrene I Vadsø med neseformer av lerret, spent rundt hodet. De kom med et skip fra Frankrike bestilt fra en Paris-katalog av moren som lengtet til en større og fjongere verden. Søsteren ble gift med en finsk sjøkapten. Og strøk av gårde til Helsinki. Min mormor strøk til Oslo. Sykepleien og en ung urmaker fra Florø som var så ulik henne som det var mulig å bli. De sov I hver sin etasje, men kom en dag samtidig hjem fra byen med hvert sitt nye gebiss. Tennene sov I hvert sitt glass vann på kjøkkenet gjennom natten, og det et bilde. Det nakne skinnet fra månen innover de skråstilte, lysgule skapene, to blanke Duralex-glass, med hvert sitt sett rosa gommer med tenner på. Gebisser romsterte rundt I morfars munn, han kan ha tatt mormors. Den unge sykepleieren med runde, glatte kinn og runde, glatte unge armer under den hvite, kortermede uniformen, piken med bøttehatt kåpe. Mormoren med anorakk og bærspann og en heklet kaffevarmer på hodet fordi hun ikke fant lua si. Oldemoren med trygghetsalarm rundt halsen. Hva ønsket hun seg av livet, og hva syntes hun ble slik hun hadde håpet? Hva tenkte hun på, rett før hun slukket lyset over divanen, like før hun sovnet, 94 år gammel I det våren tok tak, og alt skulle begynne på nytt? På nattbordet sto et askebeger og en kaffekopp. Kaffen fløt gjennom tiden. Besteforeldrene fløt gjennom tiden og ut av den. Før disse to og alle de andre besteforeldrene ble besteforeldre, var de personligheter på heisatur med venner, I bikiniliv og shorts på Svaberg med åpne, leende, friske munner med tenner I, mot vinden og sola. De var kranglefanter, fyllefanter, opplevelsesugende bråkebøtter med en rastløshet som kunne ha ført mange av dem hvor som helst. Rotekopper, petimetere, ordensmennesker og følelsesstyrte, varmblodige gærninger som ville storme gjennom livet som ville hester, lærevillige og ambisiøse, høflige, etterdiltere, frisksportere, kjipinger, slalomkjørere, gjerriknarker og sløsemikler, globtrottere, lesere, løgnere, oppfinnere, hissigpropper, stifinnere, fingernemme, muskelsterke, tenkere. Alle eier sin egen fortelling. Ingen bare gamle. Besteforeldrene kom før deg, etter noen som kom før dem igjen. Stay frisk. Takk for meg.